Jeg har en plan om å intervjue alle ordførerkandidatene i Storfjord før høstens valg. Nå har jeg en avtale med Arbeiderpartiet sin blodferske kandidat, Jill Fagerli, på tur ned til rådhuset, så vi kan grille henne litt. Jill Anita Fagerli, du er 47 år i år, og nå har du bestemt deg for å bli politiker i Storfjord. Hvordan var det at du kom inn i politikken? Ja, altså, jeg vil jo påstå at jeg har vært i politikken i mange flere år, men kanskje ikke så synlig som det å være i et parti og kunne være med og bestemme lokalt, med det at jeg er på en måte oppdratt av fagbevegelsen. Jeg har vært organisert siden 2006. Jeg har vært ganske aktiv innenfor i fagbevegelsen. Så det var liksom springbrettet til politikken? Ja, det blir jo en forlenget arm, vil jeg si, for at når du driver på med, altså jobber sånn som det fagforbundet jeg er medlem i, og hadde flere verv og vært hovedtillitsvalgt, og altså da jobber du jo direkte opp mot de ansatte og lov- og avtaleverk. Sånn at det her er på en måte litt sånn forlenget arm ifra det. Ja, men også starte i politikken som ordførerkandidat, det er vel ganske heftig? Ja, nei, det er jo ikke jeg som har bestemt det alene. Det er jo noe som etter årsmøtet da jeg ble forespurt å være leder, så har vi jo hatt et medlemsmøte, og da var det en pådrift for å få nye navn frem og opp. Så hvorfor ikke? Ja, og så ble det Arbeiderpartiet. Og hvorfor ble det Arbeiderpartiet? Det er fordi at jeg liker ideologien til Arbeiderpartiet. De er det som er nærmest av det som jeg selv mener å tenke og stå for. Mm. Altså det å tenke fellesskap og være solidarisk og ha teamwork på det meste. Ja, nå hadde jo Arbeiderpartiet, Storfjord Arbeiderparti, jeg tror det var 10 representanter i kommunestyret og rent flertall i sin stormaktstid. Mm. Nå er det redusert til et støtteparti for Høyre. Mm. Hva synes du om det? Vi er nå i posisjon i hvert fall. Vi har jo varaordføreren og et kjempegodt samarbeid med Høyre, sånn som det er i dag. Mm. Ja, Arbeiderpartiet sprakk jo i forbindelse med denne omsorgssentersaken og tverrpolitisk parti eller liste ble dannet. Og hvordan skal Arbeiderpartiet få tilbake tilliten hos de tidligere medlemmene? Der tenker jeg at vi må fortsette den gode jobben vi faktisk gjør. Hvis man ser tilbake til da Sigmund satt som ordfører, så arbeidet Arbeiderpartiet jevnt og trutt og godt for å få oss ut av Robak. Jeg vil påstå at det var en klar og tydelig politikk som var da. Og det er det vi er nødt til å jobbe oss fremover også. Mm. Arbeiderpartiet den er fremdeles godt i drift i dag. Ja, hvor mange medlemmer har dere? Det har jeg faktisk ikke oversikten over, så det kan jeg ikke si. Jeg er medlem i hvert fall. Det... Er det mange medlemmer, eller er det få medlemmer? Vi skulle gjerne ha flere. Mm. Mm. Ja, nå planlegger jo Troms Kraft en vindmøllepark eller to i Fjellheimen i Storfjord. Mm. Og det er ganske mye debatt om det. Troms Kraft har jo tidligere bygd ut vannkraft, og det var jo en kolossal kamp den gangen. Nå blir det kanskje ikke så sånn kraftig debatt denne gangen, men debatt er det allikevel. Og hva synes du om de planene? Jeg har ikke sett meg så djupt inn i hva som skjer. Jeg vet at vi har en mulighetsstudie, og at kommunen er nødt til å ta stilling til om man skal gå videre for å konsekvensutrede, og det vil jo også eventuelt ta år, for det er ferdig. Men jeg tenker at vi er helt klar for å diskutere det når det kommer så langt, og da vet vi også mer om det. Men jeg vil ikke si noe sånn personlig for eller imot akkurat noe, for vi vet for lite. Det er jo mange som mener at Storfjord kommune ble lurt den gangen på 70-tallet, da Skibotn elva ble bygd ut, og at kommunen har fått alt for lite igjen. Nå det jobbes det jo for å få en større del av kraften. Dagens ordfører gjør i alle fall det. Mm. Hvordan kan man klare det, tror du?
Hvordan man akkurat skal klare det, det vet jeg ikke, men at vi må jobbe intenst for å få det til. For det er jo ikke tvil om at bakkenettet og trafoene våre er alt for små til å kunne takle den utviklingen som vi ønsker og ser, sånn som er i dag. At vi har lite, ja, det må jobbes med. Hvordan man jobber med det, det vet jeg ikke, men mye kan gjøres med dialog og møter og så videre. Jeg kan ikke si mer enn det. Nei. Naturpanelet som hadde møte i Montreal i desember, der var jo han Barth Eide fra Norge og deltok, og der ble det bestemt at 30% av arealet i hvert land skal vernes. I Storfjord er det bare 9% som er vernet. Og det har jo vært snakk om Treriksrøysa nasjonalpark, men det har jo kommunepolitikerne gått sterkt imot. Skal man bry seg om denne verneplanen, eller skal man forsøke å verne 30%? Det er et sitat fra en eller annen president en eller annen plass i verden som en gang sa, kjøp land, det produseres ikke mer. Utifra det så tenker jeg det at vi har det landet vi har, og vi er nødt til å beskytte det på best mulig måte, men samtidig så er det jo sånn, jeg kan ikke sitte her og si at vi skal verne så og så mange prosent, og hvor skal det være? Jeg tenker det er jo en prosess og en jobb som skal gjøres. Og Arbeiderpartiet er jo opptatt av klima, og jeg tenker at her lokalt nå så holder vi på å utarbeide et program som vi skal følge. Og der vil det jo også stå noe om klima, men hvordan vi skal verne og hvor vi skal verne, det kan ikke jeg si noe om. Og Treriksrøysa, det kan ikke jeg uttale meg om i det hele tatt, for det var før min tid. Ja. Det er jo også sånn at alle ordførerne, eller mange, jobber for å få arbeidsplasser og flere innbyggere til sin kommune. Victor Norman, han er professor og økonom, han har sagt at skaff innbyggere først, så kommer arbeidsplassene av seg selv. Hva tror du om det? Det er jo en spennstig tanke, for vi kan jo, ja, da må vi ha bolig nok, og hvor skal de boligene være, og hvilken boligstrategi skal vi ha? Det er jo, jeg tenker at det er en del av et større stykke arbeid med hvor vil vi, hvor skal vi være, og hvordan skal vi få det til. Og jeg vet jo at Storfjord kommune har jo en tilflytterstrategi som de har begynt på. Og i den så er det jo bolyst å utnytte de ressursene vi har. Men jeg tenker også det at som politiker så må man være med på å sørge for at man har jevne gode tjenester, at det er stabilt. Og der også da at man har en stabil økonomi, sånn at man, om ikke det er luksus, så er det i hvert fall stabilt. Så det tenker jeg at det er et kjempe teamwork som må til, både tjenester og politikere må sette seg ned og få på plass og jobbe videre, fortsette det gode arbeidet som er begynt. Ja. En annen professor, jeg tror han var professor, han heter Ragnar Nilsen i Tromsø. Han har skrevet en avhandling om Storfjord og en annen utkantkommune i Finnmark. Og han kom til at Storfjord har jo hatt et stabilt folketall etter krigen, i alle fall helt til noe nylig. Og han fant ut at det, årsaken til det var at storfjordingene driver med mange sysler i. Men nå ser det ut som vi skal leve av batterifabrikker og hydrogenfabrikker. Er det sånn fremtiden blir? Det vet jeg ikke, men hvis vi snur på det, så Lahlum sa at Storfjord kommune var en krangelaktig kommune. Eller han påstod at det blir sagt, men han selv vinklet til at vi er en engasjert kommune. Så jeg tror vi er veldig mange som vil mye, men vi må jo gå den rette veien for å få det til. Nå er det jo jordbruksforhandlinger, og i stort sett har det jo vært mange småbruk tidligere, men nå er det jo ingen som driver med melkekyr lenger, og det eneste jordbruket som finnes, det er noen geitgårder og noen sauebruk. Ja. Hvordan skal Storfjord kommune satse på primærnæringene? Jeg tenker for å få det mer opp og gå og få satse på det, så burde i hvert fall strømbakkenettet være mer utbygd, sånn at vi kan takle det. For hvis man skal satse stort på gårdsbruk, så trengs det også strøm. I hvert fall hvis vi skal følge de moderne vinklingene som er for en fjøs i dag. I gamle dager så var det jo ikke sånn type fjøs. Ja, det var ikke nært heller så mye strøm som trengtes da. Men det er mye mer krav til et gårdsdrift i dag enn det var før. Og da må jo også strøm til det. Det tenker jeg det er første bud for å få det til.
Ja, nå det jo også et prosjekt i gang som han Oddgeir Fagerli driver med, det her småskala matproduksjonsprosjektet, jeg husker ikke hva det heter. Men er det noe som Storfjord kommune bør satse på at å få flere som har en jordflekk til å dyrke sin egen mat? Jeg har ikke sett meg inn i hva Oddgeir driver på med sånn der, men jeg tenker at jeg er for å kunne utnytte ressursene vi har. Det så vi også under koronapandemien. Der man nesten ble fri for matvarer og altså, burde være mer selvforsynt enn det vi er nå. Og her i Storfjord, vi har jo et mangfold uten like til å kunne gjøre sånne ting. Så ja, det er helt sikkert en vei å gå for å kunne være mer selvforsynt også her i Storfjord. Nå er det jo ingen som vet hva som blir ordfører etter valget til høsten. Men hvis du blir ordfører, og det er jo ikke usannsynlig, hva vil din fremste oppgave være? Det er mye, men jeg tenker en ting som jeg har tenkt opp gjennom årene, jeg skulle ønske at vi i Storfjord kunne vært flinkere å si vi. Vi er en kommune, og da må vi kunne tenke vi. Og jeg blir oppriktig litt lei meg når jeg ser på Facebook. Hvis man fremhever en ting som skjer i Storfjord, så kommer det fra en helt annen kant og motsatt. Og, ja, men hva skal det skje her? Altså, kan ikke vi bare samle alle de gode tingene som skjer her i Storfjord, og så skal vi fremsnakke det? Det er en ting som jeg skulle ønske at vi kunne være en kommune og ikke dem og vi og du og oss og, ja. Hva er Storfjord kommunes største utfordring nå i dag, sånn som du ser det? Det er å få en stabil økonomi, stabile tjenester. Det har vært så mye, altså vi har flere år nå med nedtak og omorganisering, og det skaper uro, og folk begynner å bli, jeg aner i hvert fall at folk begynner å bli litt sliten av det, sånn at vi må kunne lande på noe og holde fast på det og stake ut en vei som vi går, ikke bare tenke periode til periode, men hvor er vi om 10 år, og så må vi kunne jobbe oss dit og ikke ombestemme oss midt i prosessen hvis ikke det er store signaler som sier at vi bør ombestemme oss. Nå er det sånn at det, man vanskelig kan se for seg at ett parti får ren flertall i kommunestyret, og da blir det nødt til å samle alle partiene nødt til å samarbeide med veldig sine samarbeidspartnere. Mm. Du sa i starten at dere har jobbet godt sammen med Høyre. Ja. Er det Høyre som er den tidligere hovedmotstanderen som nå er den beste samarbeidskameraten? Jeg tror man kan samarbeide med veldig mange. Det kommer an på hvordan man tilnærmer seg og hvordan saker man vil kjempe for. Og jeg tenker etter valget så vil det jo komme fram hvem man kan samarbeide og hvordan parti man skal være mest med. Men jeg tenker, uansett så med Geir i føresetet, han har gjort en veldig god jobb. Og det ser man jo også på de møtene som er, de dreier ikke ut til 12-1 på natta. De er ferdige stort sett når de skal være ferdige. Sånn at den der samarbeidstanken å kunne diskutere ting og være liksom omforent hva det her handler om og hva bør resultatet være, der har han vært veldig flink. Og det er uansett hvem som overtar, burde fortsette den tankegangen. Ja.